Ja, ut og finn. Jeg ser elglos. Siden jeg løsa på gangen. Jeg må ut og finne rådene. Håper jeg at han skal gå nedover nå. For rådyrene kommer bestandig opp her. Ja. Og det gjør han nok. Jeg vil tro at han dekker 500-600 meter ned her. Hvis at jeg sitter oppe her. Selv om det ikke ser sånn ut nå. Jeg planter med harra her i år. Det er egentlig ganske mye elg også. Og mindre rådyr. Det er gaupe som har vært her og herja. Så rådyrene er litt skeptiske nå. Det har i hvert fall vært en elg. Den får være lufta sånn hvis den er jung å finne inn.
Det er herlig å være løs, Django. Det er herlig. Klok. Herregud.
spørsmål om det er elg nå. Om det er rådyr. Vin i ryggen her da, vet du. Skikkelig tragisk.
Vi håper den kommer tilbake. En runde da. Jeg tror at den tar baksporet sitt oppover nå. Så faktisk er det helt perfekt. Rekner med noen råder. Den er kommet på baksporet og se. Her borti. Det er et uttak. Oi, jeg tar det godt. Det er nok en helg her. Det er fort vær. Den er sprunget her. Jeg får det ordene. Nå skjer noe borti her. Hei! Hei, hvor flink du var. Ja, hvor flink du var. Hvorfor vi ser noen spor?
går pent, ja. Men det var elg eller rådyr. Jeg er spent på. Det var rådyr. Det var geit og kje. Ja, det var det. Her er den fire ganger. Geit og kje. Ja, jeg skal gå hjemme, mens leken er god, ja. Vi skal på barndåp, og vi vet du. Det blir noe sånn mange kilometer runde. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med gjennom en los. En Django. Kunne jeg spilt av det sporet her også. Men jeg tror jeg klikker meg manuelt gjennom lista her. Så nå er vi altså på punkt nummer 100. Da har jeg gått med huden koblet opp her. Hele veien opp her. Og når jeg kom hit til punktet her, så slapp jeg huden og gikk bort dit. Det her er punkt nummer 100. Og da var klokka 10:45. Da for han og rota litt rundt meg borti området her. Vil dere se videoen nå? Så tenkte jeg å gå litt gjennom de ulike punktene her da. 105 er vi på her. 115. Der har hunden forlatt meg. Det har han gjort. River seg litt løs. Og er sånn cirka 150 meter unna meg her. Her borte i området her finner jeg et spor. Ja. Og så blas litt fremover her nå. Den cirka nede der, tar den ut i det området der. 10:47. Det vil dere se av videoen nå, dere vil høre losen. Der. Losen går opp gjennom en dal der. Og jeg regner med at losen svinger opp når jeg søker her, imot meg. Jeg står postert her. Det har reddet ganske tidlig i losen, men jeg står med vin i ryggen, så jeg rekner med at dyrene får være av meg, og så vender jeg dem nedover igjen. Her er en veldig kjent plass de springer. Ja, vi får bare bla oss frem her. Her er en Django, han har jo ikke vært på noen jaktprøve, han er 4 år. Ja, han kommer aldri til å stille på noen jaktbrød, eller på grunn av at han har litt problem med ørene sine. Så det er ikke en avhørsund. Men sånn egenskapsmessig så burde han nok kanskje vært avlet på. Etter mitt syn da. Nå er ikke jeg noen jaktbrøvedommer. Det er jo sånn at alle sammen har, alle sine hunder er jo beste hund. Men jeg vet hva hunden er kapabel til, både når det gjelder og, ja, jaktlig sammenheng og i ettersøks sammenheng. Losen den går rundt toppen her, og da er det veldig ofte at dyrene stikker ut. Men i dette tilfellet, det var vindstilt i dag, så går det rundt. Åsen. Og da regner jeg med at det bruker å komme opp her mot toppen, der jeg står postert. Jeg beveger meg litt i området her nå. Gjør jeg. Vi får se. Jeg hører losen hele tiden her, faktisk. Så
Så ikke noe tap i noe særlig grad. Når vi har kommet bort hit, så har losen varet en 28 minutter. Ja, 9 minutter. 46 startet inn. Og jeg hører losen godt. Hele tiden. Jeg hører at det ikke er noe tap. I noe særlig grad. Før vi begynner å nærme oss det området her, ned her. Der hører jeg at det er et lite tap. Ja, sånn cirka ned det området her. Og da har losen vært i 46, den har vært i 14 minutter. Så kommer losen oppover mot meg. Jeg håper fremdeles at jeg kommer imot toppen. Men det er da et kjent strekk de bruker her og råder om. Det er geit og kjær her nå. Ja. Jeg hører fremdeles losen veldig godt her. Her begynner jeg å ane at nå kan jeg gå ut av området dessverre. Så jeg føler at jeg står litt offside når jeg står oppe i området her nå. Så er jeg heldig, så svinger losen opp her igjen og kommer opp mot toppen. Men det gjorde den da ikke tilfellet her. Nå er vi på 11.03, ja. Der! Vi begynner å nærme oss 11.05. Ja, 11.04. Der, ja. I det området der. Jeg hører fremdeles losen, og jeg skjønner at nå bæres det mot elva og en sterkt trafikert vei der. Og det dere vil se på videoen da, er at jeg trykker på vibrasjon og tone på halsbåndet. Da har hun hatt los 10.46, fikk hun los, og nå er vi på 11.04, altså 10 minutter, ja, 18 minutter er vi på. Og jeg ser at det går ut av området, så jeg trykker på vibrasjon og tone på halsbåndet. Og da ser vi at hun snur med en gang. Og kommer baksporet sitt. Akkurat som de bør gjøre. Ikke ta ut noe annet dyr. Før de er tilbake til meg da. Og vi ser at han bruker ikke så mange minutter på å finne tilbake til meg her. På 11.04 er avbreden. Og der møter jeg hun. Ja, der. Så da har det altså gått 5 minutter fra avbreden i der. Så ingen grunn til at losen skulle fortsette. For her har det bare kostet og gått utover åkra og veia. Den veien er sterkt trafikert. Så det har jeg ingen interesse av. I og med at jeg skulle noe annet ærend, senere på dagen, så koblet jeg hunden her, og så gikk jeg hjem igjen. Da har hunden fått sprunget litt i mine øyne.